Kina, nå må du flytte deg. Nå må du flytte deg. Ok. Ok. Vær så snill. Jeg er nødt til å jobbe. Nei, ok. Det er i så fall. Gå dit. Ja. Ja, you can do it. Gå til sofaen. Ja, gå til sofaen. Ja, sånn, ja. Har du ikke lyst til å gå til sofaen? Hun fikk en pute i stedet.